Nordlys-sesongen den godt i gang, og aktiviteten blir meldt å være enorm på himmelen. Men turisterne, de uteblir jo i år. Vi skal til Bodø, der du på plass, reporter Jon Inge Johansen. Hva konsekvenser får manglende nordlys-turister? Ja, i hvert fall her i Lofoten, hvor vi står, så det mange som har merket at det betydelig færre som kommer på besøk. Det mye aktivitet, det gode kvelder hvor det massevis av grønt lys oppe, akkurat nå i dag. Ikke så bra forhold, for her det så overskyet og så mye regn at det nesten ikke mulig å få til noe som helst. Men Aurora-jegeren som står her, det altså Petter Tanke Jensen. Du lever av å guide folk med nordlys. Hvordan har det vært nå i høst? Nå i høst, det har vært dårlig. Det har vært lite aktivitet, men jeg faktisk fornøyd med det som jeg har fått. Ja, for at jeg spurte deg i går når jeg snakket med deg, så sa du det at i januar, februar, så var det veldig god omsetning, mens nå, så det sånn at du kan telle på to hender hvor mange du har hatt. Ja, faktisk. Jeg har vel hatt 8 stykker i september, og har vel noen inn, ikke denne, men neste helg, og ja. Ja. Så, og det to turister du skal ut med, da? Det to turister neste helg jeg skal ut med, ja. Og her har du også en bil, du har investert nesten 800 000 kroner i å kjøpe deg bil, du har kamerautstyr, du har en hel masse investeringer du har gjort. Hvordan får du det til å gå i null da? Neida, man har jo noen, heldigvis noen som hjelper meg litt, og så er det jo å holde kontroll på meg, så har jeg sparet. Ja. Sparer, sparer, sparer. Men det er ekstremt mye nordlysaktivitet nå, vet du hva? Ja, det er, de sier det at vi har passert solen minimum. Det vil si det at sola har vært på den laveste aktiviteten og er på tur opp igjen i aktiviteten på og solar, de stormene som er med en plasma på skorpa av sola. Og det de som skaper dette nordlyset, og vi får forhåpentligvis se noen bilder ut av det etter hvert. Ja. Men dette er et fenomen som fascinerer turister fra hele verden. Hva sier de når de kommer? Ikke bare turister, meg også. Jeg blir svintullet når jeg ser. Neida, de er jo, altså... Nordlys er jo en av de topp en de må nesten se før de dør i løpet av livet sitt, så det er helt fantastisk å kan ta gjestene med ut. Ikke bare ser de hvordan jeg reagerer, men du kan se det fantastiske nordlyset. Og de siste utbruddene som har vært nå, så har jeg sagt det til at det er ikke nordlys, det regner nordlys. For sånn virker det. Det er så stort. Det er jeg kjenner på kroppen min hvis det skjer noe. Jeg satt inne under siste utbrudd, så begynte jeg allerede på ettermiddagen å kjenne det pirret i kroppen min. Og det sier meg noe at, oi, her er noe på gang. Jeg bruker utstyr og instrumenter som viser litt hvordan hun beveger seg i løpet av ettermiddagen kvelden. Og jeg prøvde å ringe en kompis av meg, og hun var litt sliten av det, men han sa vi løpet til. Det var jo nesten ingen aktivitet, men jeg følte det på meg. Jeg fikk en venninne med meg, og vi dro mot Henningsvær. Kommer ut, ser masse nordlys, og eksploderer 5 minutter etterpå. Ikke sant. Men, nå er det her blir et levebrød for deg. Tror du det er mulig å leve av det hvis man bare skal ha to og to turister ute i fengen? Nei, det gjør det ikke. Det må skje, eller? Det må skje, og koronaen må gå over fort. Ja, det gjør det nok, og inntil videre så er det i hvert fall plenty med aktivitet for de som er såpass langt nord at de klarer å se nordlyset. Og enkelte dager så er det faktisk så høy aktivitet at nordlyset kan ses så langt sør som helt til København. Reporter Jon Inge Johnsen, takk skal du ha med oss ifra.